Velkommen. Vi skal i denne filmen se på noen regneregler for integrasjon. Hvis vi har en konstant, så kan den integreres, og det gjøres på følgende måte. Vi har da integraltegnet, og k er da integranden med hensyn på dx. Og integrerer vi den, så får vi at det blir konstanten ganget med x pluss integrasjonskonstanten. Da ser vi jo at hvis vi deriverer det uttrykket her, så sitter vi igjen med konstanten k. Så her har vi funnet en antideriverte. Potensfunksjoner er veldig vanlige, og de kan vi også integrere. Der har vi følgende regel. Hvis vi skal integrere x opphøyd i r med hensyn på x, så gjør vi det ved at vi får 1 over r, altså eksponenten til integranden, pluss 1, ganget med x opphøyd i r pluss 1. Det er da den generelle regelen for hvordan vi integrerer en potensfunksjon. Så må vi huske at vi får med integrasjonskonstanten. Her er det viktig å merke seg at her må r være ulik minus 1. Fordi hvis r er minus 1, så får vi 0 i nevner her sånn. Og da, hvis så er tilfellet, altså hvis r er lik minus 1, så har vi da en egen regel for det. Og da vil det jo være slik at integranden er x opphøyd i minus 1 dx. Og det kan vi jo skrive som, hvis vi husker tilbake til potensreglene, dette er jo det samme som 1 over x dx. Og hvis vi integrerer det, så får vi at resultatet er ln x pluss integrasjonskonstanten. Og ln x, her har vi at den er definert for x større enn 0. Da. Det må vi jo passe på. Videre så har vi mulighet til å integrere eksponensialfunksjoner. Og der er reglene som følger. Hvis vi skal integrere e opphøyd i x-te med hensyn på x, så er den også veldig grei, for den er bare e opphøyd i x-te pluss integrasjonskonstanten. Da husker vi kanskje at hvis vi deriverte e opphøyd i x, så fikk vi også e opphøyd i x. Vi kan også integrere e opphøyd i k ganget med x. Så når eksponenten er k ganget med x, med hensyn på x, da får vi at integralet av dette er 1 delt på k ganget med e opphøyd i k x pluss integrasjonskonstanten. Og det siste tilfellet vi skal se på, det er hvis vi har et grunntall a opphøyd i x. Her har vi jo, de to første reglene er grunntallet, den naturlige logaritmen, mens her har vi da vilkårlig tall a. Med hensyn på x, da får vi at resultatet her er 1 delt på ln a ganget med a opphøyd i x pluss integrasjonskonstanten. Og her må også a være større enn 0 på grunn av hvordan den naturlige logaritmen er definert. Ok, da skal vi se på noen generelle regler også. Helt til slutt. Generelle regler for integrasjon. Hvis det er slik at vi skal integrere
et uttrykk der hvor vi har to funksjoner, fx pluss gx. Vi har to funksjoner som er da addert sammen med hensyn på x. Så har vi lov til å integrere den første funksjonen med hensyn på x, og pluss integrale av den andre funksjonen med hensyn på x. Så vi kan dele opp i to integraler her sånn. Vi kan også tenke oss at vi har differansen av to funksjoner, så hvis vi skal integrere f av x minus g av x dx, så blir reglene omtrent det samme. Vi integrerer f av x hensyn på x og trekker fra integralet av g av x dx. Det siste tilfellet vi skal se på, det er hvis vi har en konstant ganget med en eller annen funksjon av x, og vi ønsker å integrere dette med hensyn på x, da kan vi trekke konstanten ut foran og gange med resultatet da av integralet av f av x dx. Der er k en konstant. Da har vi vært gjennom integrasjonsregler, i hvert fall for mange av de eksemplene vi vil komme borti nå til å begynne med.